President, proposisjonen som behandles i dag dreier seg både om å gi barn født i november rett til barnehageplass for denne måneden barnet fyller ett år, og forslag om å gi kunnskapsdepartementet lovhjemmel til å gi ny forskrift om pedagogisk bemanning og dispensasjon, i tillegg til en oppdatert bestemmelse om statlig tilsyn, slik at fylkesmannen får hjemmel til å føre tilsyn med kommuneplikten i barnehagelovens kapittel 5a. Jeg må bare knytte noen kommentarer til det som har blitt sagt i salen. Altså. Det er jo sånn at det er et prinsipp for hvordan man finansierer kommunene i Norge. Og det er en tommelfingerregel, er at kommunene får nye oppgaver, så skal de også finansieres, altså betales, kompenseres for det. Og da er det sånn at alle departementene har da møter med KS for å sjekke at man er enig om at kommunene er finansiert for oppgaven som pålegges. Hvis ikke, så pleier KS å protestere, og da kan selvfølgelig, det er ikke forbudt av regjeringen å gjøre det, men da pleier KS å protestere. Det har vi også gjort i dette tilfellet. Så det er ikke sånn at regjeringen bare sier at dette er finansiert, eller sier at dette må kommunene gjøre uten at det er finansiert. Dette er finansiert både gjennom midler gitt ved overgangen til rammefinansiering og plasser det ble bevilget midler til i 2015-2016. Så det var den delen av saken. Og så er det en helt relevant problemstilling, president. Hvorvidt, altså hvis dette fører til at veldig små barn sendes i barnehagen, og særlig hvis det fører til et press for at veldig få små barn sendes til barnehagen, så er det et problem. Men la meg bare minne om at det er jo ikke et problem som oppstår med dette forslaget. Vil det i og for seg blir det tydeliggjort her fordi at disse barna vil være enda yngre når august kommer, men også for september-oktober barna så er jo det en problemstilling. Og til det er det to ting å si. For det første så er det sånn at det er foreldrene, eller tre ting å si egentlig, foreldrene ene og alene som bestemmer når barna skal i barnehagen. Punkt to, vi er også veldig klare på fra departementets side at kommunene er også finansiert for å da eventuelt holde disse plassene ledige til en kommer og skal ha disse plassene. Da er det eventuelt foreldrebetalingen som er problemet, men det er også kommunene kompensert for. Det vil si kommunene kan ikke kreve at et novemberbarn tar sin barnehageplass i august eller mister plassen. Og det tredje er at nå kommer det også i løpet av veldig, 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 veldig kort tid, så kommer jo da forslaget til bemanningsnorm i barnehagen. Det har tatt bittelitt lengre tid enn jeg hadde regnet med, men det er jo fordi at forslaget blir enda bedre enn det vi hadde regnet med i utgangspunktet, fordi at regjeringspartiene, og ikke minst med Kristelig Folkeparti som pådriver, og Venstre også har bevilget mer penger til flere barnehagelærere, sånn at pedagognormen i realiteten heves opp til 43-44%. Og det kommer det også forslag om i det som sendes ut. Helt til slutt, president, så er det ingen som har berørt lovhjemmelen til å fastsette en ny forskrift om pedagogisk bemanning og dispensasjon. Det er rett og slett en opprydning som gjør det lettere for departementet å gjøre det. Endringer i bestemmelsen om statlig tilsyn trådte i kraft 1. august 2016. Og dette vil rett og slett være en oppdatering som det virker som Stortinget heller ikke har noen problemer med. Det blir replikkordskiftet begrenset til seks replikker. Og første replikant er representanten Lasse Juliussen. Juliussen, vær så god. Takk, president. Arbeiderpartiet har jo hele tiden for så vidt vært komfortabel med den måten å utvide barnehageretten på og ta det sånn måned for måned. Men daværende stortingsrepresentanter for Høyre og Fremskrittspartiet, nåværende statsråder faktisk, gikk jo før forrige valg hardt ut. Et sitat: «Når vi har kommet så langt i denne formynderstaten at familiene må planlegge tidspunkt for fødsel for å få barnehageplass, sier det seg selv at vi er på tide å innføre en familiereform som gir makten tilbake til familiene.» Et annet sitat: «Regjeringen har sviktet alle barn født etter 1. september. Høyres mål er et fleksibelt opptakssystem med løpende opptak slik at alle ettåringer kan få plass.» Da bare lurer jeg på, hva er det som gjør at det datosystemet, som i 2012 og 2013 ble omtalt som formynderstat og et svik, nå er regjeringens foretrukne måte å organisere barnehageopptak på? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. President, det er rett og slett at denne regjeringen lager løsninger i Stortinget som er til det beste for barnefamiliene, og som gjør at flere barn nå raskere kan
eller at man i hvert fall kan slutte med å ha alt for mange som da må ta fri fra jobben og ha besteforeldre inne, og Stortinget kjenner helt sikkert problemstillingene. Hvis man husker tilbake, så var jo det regjeringen først la fram, altså det jeg la fram, det var jo da penger til kommunene for å bygge flere barnehageplasser, nettopp for å gi dem mer fleksibilitet. Men så har vi da gjennom avtalene med Kristelig Folkeparti og Venstre blitt enige om at dette er måten vi gjør det på. Og det er derfor norske barneforeldre nå, som har fått fra før, så har de fått september og oktober, og nå kommer også november. Juliussen til replikk nummer to, vær så god. Ja, takk president, og det er jo bra det. Det er jo i tråd med det vi har ment hele tiden og foreslått og lagt inn penger til i våre alternative statsbudsjetter. Med de uttalelsene som jeg refererte til og det som statsråden sa nå, så ville en jo kunne forvente en offensiv barnehagepolitikk for flere plasser. Det eneste sikre er jo at flere opptak eller økt rettighet krever flere barnehageplasser, ikke færre. På 8 år så fikk vi fram mellom 60 og 70 000 nye barnehageplasstilbud, mens den nåværende regjeringen brukte 8 uker på å kutte 7 000 plasser i sin første høst. Prioritert kontantstøtte framfor barnehageplasser. Det er færre barn i barnehage i år enn i fjor, og den utvidelsen som nå er foreslått forutsettes altså dekket innenfor kommunenes rammer uten tilførsel av nye penger. Og da lurer jeg fortsatt på, jamfør for det som Høyre da går til valg på nå, er det det her som er å sette kommunen i stand til mer fleksible opptak? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. President, det helt konkrete spørsmålet svarte jeg på i forrige runde, men her var det så mange premisser hvorav flere er unøyaktige, eller for å utelate viktig informasjon. Som representanten helt sikkert er klar over, så var jo barnehageutbygging et resultat av barnehageforliket. Og blant de førende partier for barnehageforliket var blant annet Fremskrittspartiet som nå sitter i regjering. Høyre satt en gang i regjering, var vel ikke akkurat førende, men kom godt med etter hvert. Når det gjelder historien om at denne regjeringen kuttet 7000 plasser, så er jeg ikke enig i det. Det blir flere barnehageplasser, og det har også gitt penger til betydelig flere plasser med denne regjeringen og med dette flertallet. Til slutt, president, så er det også et paradoks som jeg ikke vet om Arbeiderpartiet har tatt inn over seg. Ikke bare at det å kutte kontantstøtten med et pennestrøk vil øke barnefattigdommen, noe det udiskutabelt vil, men også at i det du kutter kontantstøtten blir behovet for flere barnehageplasser større. Så er det jo påfallende at et parti som sier at de flørter med Kristelig Folkeparti ved hver eneste anledning snakker ned en av KrFs viktigste seire, nemlig kontantstøtten. Neste replikant er representanten Kjersti Toppe. Toppe, vær så god. Takk, president. Her er spørsmål som går på det som kan bli en konsekvens av forslaget, nemlig at det kommer til å komme yngre barn inn i barnehagen. Og jeg merker meg jo at flere forskere problematiserer dette. En ting er om det er gunstig, men en ting er også om barnehagene faktisk er tilrettelagt for det. Nå kan jo vi ikke vite helt sikkert om det skjer, men det er jo uttrykt en bekymring. Og dette har jo med kvaliteten og tryggheten for barn og barnefamilier å gjøre. Så spørsmålet mitt går jo på om statsråden vil følge med på dette her, om man er bekymret, om man ser innvendingene, og hva faktisk regjeringen kommer til å gjøre for å følge dette her opp på en betryggende måte. Statsråd Røe Isaksen, vær så god. President, jeg er bekymret for det hvis det blir et press. Og det er rett og slett fordi at jeg har aldri ment, og denne regjeringen har aldri ment, og mitt parti har aldri ment, at det er et mål at barna skal i barnehage så raskt som mulig. Altså, vi mener at det er bra at foreldre har litt tid til å være hjemme sammen med barna. Så er det sunt for barna å være i barnehagen, og ett år er det jeg og de fleste andre foreldre synes er riktig tidspunkt å begynne på, men noen drar det også ut litt lenger, og det er helt greit. Det er tre overordnede ting. Den nye rammeplanen for barnehagen styrker oppmerksomheten rundt nettopp de minste barna. Det er viktig. Bemanningsnorm er viktig, som sendes ut på høring nå om veldig, veldig, veldig kort tid, og også en forsterket pedagognorm. Men så tror jeg også vi må være så ærlige og si at dette er nok et dilemma vi vil møte uansett, for at hvis vi skal ha, altså det er klart det vil bli litt mindre dersom man klarer å ha to opptak i året, men selv med et løpende opptak, så vil det jo være en mulighet for at man raskere vil ønske å sende barna i barnehagen, og det er det litt vanskelig å gjøre noe med politisk.